Also, oh, wir haben jetzt einmal ja und einmal nein. Da wird es am Münster, kannst du das machen? Det blå serviset var fint. Se disse bygningene her. Se på opp der. Fire sengs i rom? Ja. Nå er det andre delen av rommet her. Ja. Så er det bad inn til høyre der. Jeg viste den vi kjørte over broen til det huset. Ja. Vi våkner bare å vinne.